Den siste teksten dette semesteret er en lignelse, eller to små bilder, som Jesus forteller som avslutning på den kjente bergprekenen. Hva handler den egentlig om? Hva er å bygge huset sitt på fjell? Handler det om å leve rett og riktig? Veien fra å høre til å gjøre kan også være lang. Hvordan kan Jesus da oppfordre oss så klart til å gjøre etter det vi hører? Jesus leder alltid fokuset vårt bort fra reglene i seg selv og over i den kjærligheten vi møter hvert enkelt menneske med, til vår hjertes holdning til den andre. Drevet av godhet kan vi vokse i å leve rett. Ja, vokse mot det fullkomne. Vi skal lytte til bergpreken og lære å vokse i kjærlighet til hverandre. Det er åndens lov. Det er å bygge på fjell. Det går mot sommer, og denne fortellingen er flott å formidle ute, med vann, sand og stein. Hva vil det si å bygge på fjell? Et spørsmål som hjelper dere i undringen. I oppdraget kan dere lage sandslim, eller ta en oppsummering av vårens bibelfortellinger. Og nå, dagens konsulenthilsen. Hei, jeg heter Hans Horseth, og jeg er konsulent på Nordmøre. Takk at nettopp du bidrar til Jesus til barna. Og så vil jeg ønske dere alle sammen en velsignet god sommer. Og for alle som har barna, så kan dere kose dere med sommervedlegget, som er historien om Euroria. Vi sees til høsten!